Or why not? Hvordan i all verden hadde jeg klart å rote meg bort i dette her? Vel, alt begynte med pokerspillet sist fredag. Det var Jonas som hadde sortet opp et pokerspill denne fredagskveld. Men jo lengre vi holdt på, jo høyere ble innsatsen. All in. Se. Royal Flush. Pokersuger. Det var ingen vits i å prøve å vinne tilbake pengene. Nå måtte jeg faktisk skaffe Jonas gevinsten sin, og det er fort. Men hvordan i verden skulle jeg klare å trylle frem så mye cash? Når man skal hanskes med slike summer, er det kun én person man går til. Min kjære eks-stebror, Boris Sasjev. Motbydelig fyr. Boris droppet ut av skolen og begynte for seg selv etter at han hadde gått 5. klasse om igjen 3 ganger. Hele livet har Boris blitt én ting. Gangster. Noe han har klart, til en viss grad. Dette var ikke noe jeg hadde gledet meg noe særlig til. Om du kan få låne kroner? Ja. Hvorfor det? Boris, vær grei. Med renter. Er dette alt? Det er alt. Hvert øre. Vi gjør det nå. Takk skal du ha. Kos deg. Boris? Jeg kjenner sikkert på de brillene her, jeg. Hva gjør du her? Jeg må ha pengene løpet om morgenen, jeg. Nei, i morgen? Det er jo ikke en del avtalen, hvis... Bare så jeg får pengene i morgen, du. Faen. Typisk Boris. Hvor teit noe enn virket, så var Jonas den eneste jeg trodde kunne hjelpe meg. Ok, vent litt. Så det du prøver å si er at du vil låne pengene du lånte av en annen for å betale tilbake meg, for å betale tilbake igjen denne personen du lånte penger av for å betale tilbake igjen meg? Ja. Nei. Faen. Beklager, jeg ikke kan være til meg hjelp. Bruk han bare hvis du må. Jeg hadde egentlig aldri tatt en pistol før, men dette var blodig alvor. Dette måtte gjøres. Har du penger?